Og så skal vi snakke om hva vi har funnet ut på utgravningen, og litt om arkeologien i området her, og litt om hvem Tore Hund var når vi kommer opp på skolen. Så hvis dere nå ser hvor jeg går, så skal jeg gå på vollene til Naustuften, og de er også markert med disse stolpene som står bortover der. Så da skal jeg gå opp langs ytterveggen. Gå med, eller skal vi... Du vil være med meg. Ja. Skal vi vente? Her, inni der, lå det en svær båt. Vi vet faktisk ikke hvor langt det har gått nedover her, fordi at da veien ble anlagt, så ble ganske mye av marka her nederst også planert ut. Så det kan ha gått lenger ned, det kan ha vært en vår som har gått ut i sjøen. Det vi vet var at havet sto litt høyere, men ikke så veldig mye høyere. Men fjæra har vært sånn omtrent av hvor de naustene står i dag. Og så ser dere at på den siden er det det som jeg kaller for holla. Og det betyr at vi aner ikke hva det er, men det er der folk på Bjarkøy har trodd at naustet lå. For det er ingen som har sett den svake fordypningen der. Så alle har trodd at det store naustet var der. Men når jeg kommer opp på skolen, så skal jeg fortelle dere hva vi har funnet der. Og så ser dere at det er gravd i bakken her. Troms fylkeskommune, nei, Troms og Finnmark fylkeskommune heter vi nå. Og Norges arktiske universitet heter de også. Tromsø museum heter de før. Har i fellesskap hatt en utgravning en uke i fjor og en uke i år. Hvor vi har kuttet en del av den ene veggvollen og gått et stykke inn i denne holla på siden. Og når vi kommer opp på skolen, så skal jeg altså fortelle dere hva som var resultatet av utgravningen. Og da er jo det store spørsmålet, er det naustet til Tore Hund? Og det får dere vite der opp. Er det bra? Ja. Så stikker vi bare opp på skolen. Før vi går i gang med hele programmet, så skal jeg ønske alle sammen som er her velkommen. Jeg skulle jo gjerne ha sett at det var flere også lokalbefolkning som var til stede. Men jeg må jo ønske deg først. Det er jo de skyld at vi er her i dag, på en måte. Samtidig så har du med deg et følge av forskjellige folk, og jeg kan ikke si at jeg husker hvem alle var, men jeg ønsker dere alle sammen hjertelig velkommen. Det er alt som er av gjester, kunstnere som skal være de som står for musikken. Og ikke minst Ann-Karin Sandmo, Frode Bygnes og Mikkel Nordli. Du heter vel noe mer enn Mikkel? Nei, det var det du vet igjen. Og publikum, de som er kommet, også hjertelig velkommen. Men jeg har fått en liten tillatelse til å avvike fra programmet i den forstand at når jeg gir ordet til to stakker, så er det han Torge som på en måte skal forrette den delen for det private initiativ, så han skal på en måte holde tråden i det som er resten av programmet. Men jeg ba han om tillatelse til å fortelle historier om Griffen, og så går det her peker på kort versjon. Vi har ikke et par dager, vi har bare litt tid til rådighet. Så jeg har spurt han Edvard Rosvold, som både har vært ordfører i Bjarkøy kommune i sin tid under det våpen vi har, om å forrette litt på det, og det er jo tatt ordmål sykefarmene som årsaken at de har. Kommunevåpnet til Bjarkøy kommune viser en halv griff i gull og blå bunn. Griffen er et fabeldyr som er i kryssing mellom løve og ørn, og er symbol på årvåkenhet og aktpågivenhet. Kommunevåpnet til Bjarkøya ble startet arbeidet med i 1982-1983. Det var, Bjørn har allerede sagt det, det var min svigerfar, som tok kontakt
med Vivian Fjordholm hos Riksarkivet. Han er heraldiker, eller var heraldiker, han er død nå. Han anbefalte at man tok tak i historien. Denne griffen er altså Bjørke Ettaset våpenmerke. Og en gang i verden, uten at jeg skal komme inn på årstall og sånt, så ble to store etter slått sammen. Det var Giske Etta, og det var Bjørke Etta. Så hadde det seg sånn at under arbeidet med dette, så kom det en henvendelse fra Giske, som også hadde ønske om å bruke griffen. Og da ble det veldig kort fortalt, sånn at Giske tok den halvparten av griffen som løve, mens Bjarkøya tok den delen som er ørn. Og så er jeg ikke helt sikker på om det er årvåkenheten, eller det akpågivenheten som vi har fått til Bjarkøya. Det er Øystein Skauvoldal, kommandørkaptein i Forsvaret, døde i 2000 i en ulykke borte i Moskva, som har tegnet den. Han var heraldisk tegner. Det var et tett og nært samarbeid med Vivian Fjordholm. Og min svigerfar fikk da oppgitt helt i starten at han måtte ta kontakt med Vivian Fjordholm, som var en gründer, eller han var den beste på dette med heraldikk. Så han ringte nedover til Oslo, til Riksarkivet, og ba om å få snakke med Vivian Fjordholm. Og han ble satt over, og så kom der en mannstemme, så sier han Kåre at nå tror jeg at jeg kom en feil, jeg skulle snakke med henne Vivian. Så sa stemmen, det er meg. Øystein Skauvoldal og Vivian Fjordholm var tett i arbeidet helt frem til at kommunevåpnet ble godkjent. Og de har for så vidt hatt kontakten med min svigerfar til de begge gikk bort. Bjarke kommune sitt kommunevåpen ble vedtatt av Bjarke kommunestyre 4. juli 1985. Altså det er 30-årsjubileum i år. Det er 35-årsjubileum. Og det ble godkjent av det som da heter Kommune- og administrasjonsdepartementet ved kongelig resolusjon 11. april 2016. Takk for meg. Vi har jo gledet oss ekstremt lenge til det seminaret her. Og det er jo en voldsom aktualitet som ligger bak her. Det er 10 år til 1000-årsmarkeringer for slaget på Stiklestad. 2030. Da skal den store markeringen stå. Staten har satt i gang et stort prosjekt, som blant annet Troms fylkeskommune og øvrige aktører er involvert i, som ledes av Stiklestad-senteret, og der kirka har en sentral rolle. Spørsmålet man da, som er litt utgangspunkt for dette seminaret, er skal vi snu historien på hodet? For vi kjenner jo til skolehistorier, det er jo en mektig fortelling som vi bærer med oss fra når vi gikk på skolen. Som forteller om slaget på Stiklestad, der hovedrollen er Olav Digre. Og vi blir fortalt om Olavsarven, det som begivenheten som skjedde etter hans død. Og det er gjennom det perspektivet vi blir fortalt en sentral bit av Norges historie. Og Olavsarven ble jo skapt av kirka, for å tjene kirkas interesser i middelalderen og gjennomkrivet i senere tider. Dette er ting vi vil få vite mer om i løpet av seminaret her. Og tjente kirkas interesse. Tjente kongemakten sin interesse. Mens interessene fra folket i nord ble ikke ivaretatt i den fortellingen der. Og den har vi gjentatt og gått på autopilot i snart 1000 år, denne fortellingen her. Og så vet vi jo nå da mye mer om vår egen historie. Utgravinger, avdekker ting, historikerne har gått gjennom kilder. Plutselig så ser vi et mye rikere bilde
som egentlig bør snu helt opp ned på den skolehistorien der. Og jeg har gått gjennom, jeg har fått sett litt på sånn i kroner og øre, ikke sant? Jeg er jo stortingsrepresentant, så det å se på statsbudsjett og sånt, det er noe vi gjør jævlig. Vi har regnet oss frem til at rundt 100 millioner kroner brukes hvert år på å hylle Olav Digre. Og den måten å tenke Norges historien på. 100 millioner, stort og smått, enten det er Stiklestad-senter eller pilgrimssatsinger, filmer, ulike typer presentasjoner, spel, mostraspel, Stiklestad-spel, alt mulig rart av type spel rundt omkring i landet. Stort og smått, rundt 100 millioner kroner årlig. Mens på Tore, den fortellingen som vi snakker om her, mottar knapt et, ja, en promille av den satsingen her. Så fortellingen fra Tore Hund sitt perspektiv, med alt det han representerer, er borte. Så de spørsmålene, jeg skal ikke gå inn på dette her, for det vil komme frem i løpet av dagen i dag, men de spørsmålene vi da kan stille, hva om fortellingen om Norge, Nord-Norge, tar utgangspunkt i Bjarkøy? Hva om 2030 markeres med utgangspunkt i alt det Tore Hund representerte? Hva om vi bryter opp kirkas navlebeskuelse, deres avsky mot folketroa og kulturen i nord? Hva vil skje hvis vi tar historien tilbake? Så det tenker jeg er lite bakteppet. Noen enkle spørsmål. Og så har vi vært på utgraving, og du ga oss noen sånne solide cliffhangers. Så vi er vel alle egentlig mest spent på det. Så da tar du bare ord over ordet, og så tar jeg i deg et lite hint når det begynner å nærme seg slutt. Takk. Fylkeskonservator i det fantastiske, store, nye fylket Troms og Finnmark fylkeskommune. Og det kan man si mangt om, men det er i hvert fall én ting som er veldig bra med det. Og det er at det er en fantastisk samling av kulturminner, og det er en rik og spennende historie. Så det er den vi skal holde oss til i dag. Så har jeg også gleden av å si at med den innledningen fra Edmar om Griffen, så har jo faktisk Troms og Finnmark fylkeskommune beholdt Griffen, og vi har hele Griffen, i tillegg til fylkesvåpenet fra gamle Finnmark. Så vi har både løven og ørnen. Det er vi veldig stolt av. Jeg hadde dere med på en ørliten smakebit nede på Naustuften i Sjursåkeren, som vi arkeologer pleier å kalle det. Jeg vet ikke hvorfor det heter Sjursåkeren. Jeg vet ikke om noen av dere fra Bjarkøy vet hvem Sjur var. Men i hvert fall er det det som står i de gamle skriftene. Naustuften har vært kjent ifra arkeologen Harald Egenes Lund. Arbeidet på Bjarkøy. Han arbeidet her i flere år. Det var blant annet han som fant tunanlegget, som en del av dere sikkert har hørt om. Dessverre hadde Egenes Lund litt feil oppfatninger under krigen, men selve Naustuften har fått lov å forsvinne i gresset, og det betyr jo også at den østre vollen på Naustuften stadig er blitt pløyd og harvet og mer og mindre borte. Så har jo folk her selvfølgelig sagt at dette er Tore Hunds Naustuft. Og nå skal vi se etter hvert om det er det. Men til slutt så syns vi i Troms fylkeskommune, som det het den gangen, at det var nødvendig å gjøre noe. Og fokuset på Tore Hund var blitt mye større de siste årene for Stiklestad-jubileet, som du har nevnt. Som for øvrig ikke kalles det lenger. Det har nå fått den mer nøytrale tittelen Norge 1000 år. Ikke minst på grunn av påvirkning fra Tore Hunds rike, Harstad-regionen, som har hatt sin representant Nina Dons Hansen inn i jubileumsgruppa nasjonalt. Så det er vi veldig glad for. Fylkeskommunen, Sør-Troms regionråd, Sør-Troms museum, Vardøbaiki, Sametinget, Universitetet i Tromsø, Harstad kommune er alle med i den regionale grupper som planlegger hva som skal skje i forbindelse med Norge 1000 år.
Og fra nasjonalt hold så har vi fått tildelt året 2023 for å ha markering knyttet til Bjarkøy og Tore Hund. Så det er vi i full gang med å planlegge. Blant annet så planlegges det et fagseminar som nettopp handler om hvem var Tore Hund. Og i den forbindelse så har vi også fått skrevet en artikkel som en som heter Stefan Figenschou ved Universitetet i Tromsø har skrevet. Den er ikke publisert enda, men han har gått igjennom alle kildene om Tore Hund for å prøve å finne ut hvordan beskrives Tore opp gjennom tiden. Blir han beskrevet som skurk? Blir han beskrevet som helt? Eller hva? Men den artikkelen den kommer etter hvert. Men i hvert fall, nå måtte jo vi i Troms fylkeskommune ta dette på alvor og få vist frem det som faktisk var en naustuft, og få sett om det var tuften til Tore Hund. Så i 2017 da inngikk vi et samarbeid med Norsk institutt for kulturminneforskning, NIKU, som har noe så fantastisk som en georadar. Og det har dere kanskje sett på TV, hvordan de kjører rundt i Østfold og Vestfold med georadar og finner både vikingskip og alt mulig annet. Men for en gangs skyld så kom de til nord. Og det var i forbindelse med det store veiprosjektet Hålogalandsveien at de skulle kjøre i en del områder, men så var de så greie at de også tok en tur her ut på Bjarkøy. Og så kjørte de med georadar over deler av naustområdet. Og dessverre var vi litt uforberedt, sånn at vi hadde bare fått klippet halve området igjen. Folk her trodde at det var den andre halvdelen som var naustet. Og dermed så fikk vi ikke kartlagt hele området. Men det de fant, det var jo merker etter den store nausttuften, og kanskje en mindre tuft mellom nausttuften og den veien som går ned til Hurtigbåtskaia. Og det vistes veldig tydelig på georadarbildene, og da bestemte vi oss for at her måtte det graves. Og arkeologiske utgravninger, de koster penger, og det hadde vi ikke. Men våren 2019 så klarte vi å stable på beina penger fra fylkeskommunen og fikk koblet det til et prosjekt som Steve Wickler ved Norges Arktiske Universitet Tromsø Museum. Det er så kompliserte navn på ting. Men han driver i hvert fall et prosjekt med å undersøke naustufter rundt omkring i Nord-Norge. Og han og to av mine arkeologer, de stupte ned i Sjusjåkeren i en uke i fjor. Og i løpet av den uken så fikk vi altså fantastiske resultater. Arkeologene åpnet en sjakt gjennom den vestre veggvollen og et stykke inn i denne store holla på vestsiden. Og da var det intuisjonen slo til, for akkurat i den sjakten så klarte de å finne et svært stolpehull i veggvollen, og dessuten en god del båtnagler i holla på vestsiden. Naglene var ødelagt, alle sammen. Noen var svære, noen var bittesmå, alle var ødelagt. Og det tolket vi jo som at her har det rett og slett vært en type verksted. Dette må ha vært et sted hvor de reparerte båtene. Det store naustet på den ene siden, og så rett ved siden av et sted hvor skipene ble reparert. Så var det tilstrekkelig trekull i begge konstruksjonene til at vi fikk datert det. Og jeg skal komme tilbake til hva de sa. Dessverre så måtte vi avslutte utgravningen da uken var omme, men vi kunne ikke la det bli med det, så denne uken var arkeologene på plass igjen for en uke. Og nå har de avsluttet og dekket til der nede, sånn som dere så. Og denne gangen konsentrerte de seg om overgangen mellom vestvollen og strukturen ved siden av, og en større del av flaten inne i strukturen, der hvor alle naglene ble funnet. Og så er det jo sånn da, at jo mer du graver, desto flere spørsmål får du. Så det er i hvert fall en ting som er helt sikkert, og det er at vi må fortsette å grave neste år. For det at i år så ble det veldig komplisert i denne her holda. Her er de resultatene som vi har til sammen fra i
fjor og i år. Vi ser at det store naustet har vært brukt gjennom flere hundre år. De eldste dateringene går tilbake til midten av 800-tallet, og de yngste går nesten frem til 1300-tallet. Det ble tatt flere nye trekullprøver i år, så vi får nok en mer differensiert datering i løpet av vinteren. Og så vil jeg også si at den faglige rapporten om dette, den skriver Steven Hickler, sånn at det jeg kommer med nå er bare muntlig. Bare så dere er klare over det, at de endelige resultatene kommer når han har fått publisert sin rapport. Vi ser at naustet har hatt kraftige takbærende stolper på innsiden av vollene. De har vært ca. 30 cm i diameter. Det er ikke det aller største vi har fra naust i Nord-Norge. I Tjeldsund har vi et naust som har vært enda kraftigere, men det er stort. Stolpene har opprinnelig vært plassert i en renne langs innsiden av eggvollen. Og rennen har så vært fylt med stabiliserende masse etter at stolpene er satt ned, og stolpene har vært skodd med ganske kraftige steiner for å holde dem på plass. Utenfor stolpene har det vært en voll av torv og jord og sand. Men veggene har ikke bare vært av torv. Sannsynligvis så har veggene vært av tre, kanskje som skjelte naust, som vi fortsatt finner en del av i Nord-Norge. Vi har foreløpig ingen spor av disse treveggene, men det er heller ikke så mye torv og jord i veggvollene at vi kan tro at de har vært bygd helt opp. De har sannsynligvis bare vært stabiliserende rundt kanten. Taket har sannsynligvis også vært av tre. Og det sier jeg fordi at vi ikke har funnet store, massive mengder med nedfallen torv inn på innsiden av naustet. Og det ville vi sannsynligvis ha sett hvis det hadde vært et tungt torvtak. I slutten av vikingtiden og i middelalder, det vil også si opp imot 11, 12, 1300-tallet, så har naustet blitt fornyet og sannsynligvis utvidet i bredden. Vi finner nyere stolpehull utenfor de opprinnelige i lag som er yngre enn de eldste. Og der de eldste stolpene fjernet, og så har de fylt igjen hullene sånn at de har fått mer gulvplass. Naustet ser ut til å ha vært i underkant av 30 meter langt innvendig og 5-6 meter bredt. Innvendig. Det kan ha vært lenger, sånn som jeg sa da vi sto der nede, fordi at nederste del er jo egentlig borte på grunn av veibyggingen. Og så har det jo vært stort, altså det har vært høyt. For hvis vi tenker oss at vi skulle få et vikingskip inn i et sånt naust, så har jo vikingskip, selv om ikke vi tenker et krigsskip, så har jo skip fra den tiden høye stevner. Og det var jo ikke sånne enkle ting at du bare kunne bøye dem ned og ta dem opp igjen. Altså her måtte du ha plass til hele skipet inni naustet. Og det betyr at det kan i meste fall kanskje ha vært opp til 8 meter høyt. Vi vet ikke dette, men disse store massive stolpene som har båret vegger og tak, de tyder på at det i hvert fall har vært en stor konstruksjon. Og det har sett ganske imponerende ut nedi der, med en slik bygning. Og da kan vi jo tenke oss hvor store husene har vært, som kanskje har ligget oppe på Øvergården, der vi bare har flere meter tykke kulturlag i en gårdshaug, men vi har ingen hustufter bevart. Den foreløpige dateringen på strukturen mot vest, det som jeg kaller holla fra i fjor, det er 1025 til 1150. Det er altså en veldig sånn bred tidsramme. Vi får mange flere dateringer fra årets utgravning, så det er alt for tidlig å si når de begynte å jobbe der og når de sluttet. Men så er jo spørsmålet, har vi funnet Tore Hunds naust? Siden jeg ikke er ansatt ved universitetet,
og dermed ikke forpliktet til å uttale meg veldig vage vendinger og med veldig mange forbehold. Og siden jeg da egentlig skal være sånn litt politisk, siden vi i en politisk organisasjon, og si ting som høres litt bra ut for folk, så vil jeg si ja. Det kan godt være. Dersom Tore virkelig eksisterte, dersom han virkelig bodde på Bjarkøy, og dersom han var en stormann med store skip. Og da vil jeg si at dette ser jeg i sammenheng med Trondenes. Trondenes kirke kjenner dere. Dere kjenner kanskje også historien om Asbjørn Skjelsbane. Asbjørn bodde på Trondenes. Uten Asbjørn og kornmangelen og Olav Digres forsøk på å hindre alliansebygging i nord, så hadde Tore knapt vært et komma i historien. Men sagaen forteller ganske detaljert om Asbjørn og hans skip. Og på Trondenes har vi naustdufter som enda bedre bevart enn dette på Bjarkøy. Og der har de også fått utgravninger med dateringer. Og de har vist at disse naustene var i bruk på Asbjørns tid, og at størrelsen stemmer med skipene som det ble beskrevet at han hadde. Og da tenker jeg at vi med ganske stor sannsynlighet kan si at hvis fortellingen om Asbjørn Skjelsbane og Tore Hund har noen grad av sannhet som knytter dem til Trondenes og Bjarkøy, ja, da er det sannsynlig at naustduften i Sjusåkeren har rommet et av Tores skip. Og så har jeg lyst til å si, hvis jeg har litt tid, så har jeg lyst til å si litt om arkeologien rundt, altså hva har vi som kan bekrefte at det bodde en stormann på Bjarkøy? Og da tenker jeg da med aller først spørre, hvem var Tore Hund? Fordi at vi må jo vite, hva er det for slags kulturminne vi skal se etter da, hvis vi skal prøve å finne Tore Hund? Og da er det jo sånn at det finnes jo ikke noe andre kilder om Tore Hund enn de vi finner i sagatekster, altså tekster som stort sett er skrevet en stund etter at han levde. Og sagaene er av ulik kvalitet, det får vi sikkert høre mer om i dag, og de er sikkert preget av hvordan datiden da de ble skrevet ønsket at man skulle se på fortiden. Men det er jo sånn da, at de ulike sagatekstene som omtaler Tores perioder, det vil si vikingtiden, de tegner et veldig broket og uoversiktlig bilde av allianser og skiftende maktforhold, også i nord. Norge var ikke ett rike, men det var satt stormenn rundt omkring i regionene som fungerte som småkonger over hvert sitt rike. Og de slåss seg imellom, og de prøvde å skaffe seg mer makt, gjennom å reise rundt og skaffe seg allierte i andre regioner. Og det gjorde Olav Digre også. Og rundt 1060 så klarte han å bli utropt til konge over Opplandene, for eksempel. Men det betydde jo ikke at han var konge over Norge, og Norge var ikke én ting på den tiden. Men så var det andre konger. I begynnelsen så var Olav Digre alliert med Knut, som ble konge av England og Danmark. Og når han omtales, så høres det jo ut som han var konge over større områder, som han på et vis var på et høyere kongenivå enn det småkongene i Norge var. Dette kan ikke jeg nok om, det kan sikkert en historiker. Men på et visst tidspunkt så hadde Olav brutt med Knut og alliert seg med svenske kongen, og så prøvde han flere ganger å få makten i Norge. Tore Hund tilhørte det skiktet av stormenn som kongene ønsket å få inn i sin krets. Stormenn som hadde mange allierte i regionen, og som hadde en sterk posisjon. Vi vet at Tore gjennom ekteskap, både med sine egne slektinger og de han og slektingene giftet seg med, så hadde han allianser i dette skiktet langs hele kysten av Norge. Og vi vet også, hvis sagaen har rett, at gjennom denne perioden så var Tore alliert både med kong Knut og med Olav Digre. Altså han vekslet etter hva som var opportunt.
alliansen med Knut var jo etter at han røk alvorlig uklar med Olav. Og jeg tenker at vi må kunne si at Tore tilhørte en klasse med stormenn nær samfunnets toppskikt, som også var representert i Nord-Norge. Og han hadde allierte og venner både i inn- og utland. Tore var ingen heimføring som prøvde å stenge verden ute. Men Tores grep om regionen var befestet gjennom de tradisjonelle festene han holdt flere ganger i året. Dette står også omtalt i sagaen. Og det var jo en ren videreføring av de hedenske blodene. Og slike fester ble jo også holdt på Trondenes. Og det er jo der vi har denne dramatiske historien om kornmangelen i nord, og hvor Olav prøvde å hindre Asbjørn i å kjøpe korn. Og hvorfor det? Jo, selvfølgelig fordi at disse festene var med på å skaffe et sterkt fotfeste for Asbjørn og Tore i nord, sånn at de kunne stå opp imot kongen hvis det ble, hvis de ønsket det. Men det betyr altså at Tore var både en opprettholder av hedenske skikker og alliert med to ulike kristne konger. Så han må jo ha hatt et enormt nettverk og vært en ganske betydelig mann. Men så er spørsmålet, kan vi se dette i de arkeologiske sporene? Og det er jo der jeg blir så i stuss, fordi at ja, vi har Naustuften, og så har vi kunanlegget. Men det er enda ingen som har klart å vise at disse tunanleggene som vi har i Nord-Norge, og også i Rogaland faktisk, at de har noe med høvdingmakt å gjøre. Tunanlegget på Bjarkøy, det var i bruk gjennom mange hundre år, og den mest intensive bruken var flere hundre år før Tore levde i det hele tatt. Og det er veldig lite funn i disse tunanleggene, så vi vet egentlig veldig lite om hva de var. Og hva er det ellers vi burde se etter for å vise at det var en stormann som hersket over Bjarkøy og Øyrike og hele regionen? Da burde vi jo finne, vi burde ha funnet hustuftene. Vi burde ha funnet noen steder hvor de bodde. Men da er det jo sånn at hele dette øyriket er jo dyrket opp i de siste århundrene. Så det kan være at hustuftene har vært der, men at de har forsvunnet i forskjellige åkre. Så har vi gårdshauger. Gårdshauger er store, tykke kulturlag som har samlet seg oppå hverandre, fordi at folk har bodd der gjennom flere generasjoner, og søppel og husrester og alt er bare sunket ned i bakken, og som har bygd videre oppå. Det har vi. Vi har en svær gårdshaug oppe i Øvergården. Jeg husker godt første gangen jeg var på Bjarkøy. Da skulle jeg ut og sjekke huset som han Lars Øvergård skulle bygge. Fordi at han skulle bygge kloss inntil det fredete området på gårdshaugen. Og da møtte jeg gammel lensmann i Øvergården. Og han sa, kom, skal du være med meg inn i kjelleren? Jeg var litt bekymret, hvorfor det? Jo, for der hadde han Tore Hund. Og jo, det viste seg da at han hadde 2 meter tykke kulturlag i kjellerveggen. Altså hans hus var gravet ned på toppen av gårdshaugen. Det var jo i en tid før kulturminneloven ble det den er i dag. Så han var unnskyldt. Men det betyr i hvert fall at det er veldig tykke kulturlag oppe på Øvergården. Men så er jo spørsmålet, burde vi ikke finne noe sånn gull og glass og noen av de tingene de har funnet på Borg, for eksempel? Veldig lite sånt her. Vi har en beretning fra slutten av 1800-tallet, da den gamle arkeologen Alex, så gammel da, Nikolaisen reiste rundt og registrerte kulturminner. Da var det ikke så mange som hadde registrert kulturminner i Nord-Norge enda. Så han gjorde jo et nybrottsarbeid. Og han leverte rapporter som ble trykt. Og i en av disse rapportene så står det at nå hadde han vært på Bjarkøy.
og det syns han var et stygt sted. Det var bare berg. Det var ikke et strå her ute. Ikke et tre. Det var et trasig plass. Men samtidig hadde Bjarkøy de vakreste og mest fullendte gravfelt han hadde sett i sitt liv. Det var store, rike gravfelt på hver eneste gård. Så han var høylig imponert over gravene på Bjarkøy. Det er ikke mange igjen av dem i dag. Og det er ikke mange av dem som er blitt gravd ut av arkeologer. Så det betyr jo at vi aner ikke hva som har gått tapt. Vi aner ikke hva som kunne ha vært spor etter Tore Hund, hvis disse gravene var blitt gravd ut ordentlig. Det er jo veldig synd. Det er noen graver igjen, men det er stort sett sånne som ligger i utmark, og kanskje ikke var så store og mektige som de som lå på gårdene. Så der er et stort og viktig kildemateriale gått tapt. Det betyr da som konklusjon at vi har veldig lite faktiske arkeologiske kilder som kan fortelle oss noe om Tore Hund, eller om det i det hele tatt var et sånt stormaktsvelde som sagaene forteller om. Vi har dateringer fra Naustuften som stemmer med det tidspunktet da han skal ha bodd her. Og jeg vil fortsette å si at ja, det er naustet til Tore Hund. Inntil noen kan si at nei, han eksisterte ikke, det er bare tull. Men jeg tror det. Nede i bunnen av denne her holla på siden av veggen, der fant vi en stor trestokk. Og bunnen av trestokken var bevart. Det var massiv. Vi aner ikke hva dette var. Vi får en datering. Det kan selvfølgelig vise seg veldig skuffende at den var ny. Noen har gravd et hull der i ettertid. Men det er også et sånt gåte. Hva var det hvis den sto der på den tiden da de drev og reparerte skipet til Tore Hund? Hva ble denne trestokken brukt til? Det er masse uavklarte gåter enda i arkeologien rundt Tore Hund. Og jeg håper at vi kan fortsette å grave og finne ut mer. Så bare til deg som var inne på dette med alle millionene som brukes til Olav på Stiklestad. Gi oss 5 millioner, så skal vi bygge opp naustet til Tore Hund.